Det er på dette området på Kolltvet, hvor vi allerede har utviklet 43 boliger. Vi nå skal med oss nye aksjonærer, som skal være med på en ny reise, hvor vi skal bygge 155 nye boliger. Det vil gjøre at de nye aksjonærene får være med på den verdiskapningen som skal skje videre. Bare de to siste årene har Thomas Sandland bygget mer enn 100 boliger. Han er også mannen som bygget dagligvarekjeden Bunnpris i Vest. I løpet av 6 år utvidet han Bunnpris fra 9 butikker til 45 butikker i Storbergen. Sandland har alltid fokusert på eiendom, boligbygging og entreprenørvirksomhet. Gjennom entreprenøren Kovei har han avtaler med kommuner innenfor vedlikehold av byrom og veier. Bilene til Kovei er etter hvert blitt et vanlig syn i Bergens gater. Mye av det Sandland befatter seg med starter imidlertid på tegnebrettet. I snart 16 år har sivilarkitekten Stian Widing vært den som regulerer og tegner nye prosjekter. Han designer ikke bare boligprosjekter, men også kontorbygg, og har tegnet mer enn 30 bunnprisbutikker. Når tegningene er ferdige, blir deler av boligene produsert i Øygarden i Vestkystbygg, som også eies av Sandland. Det er på mange måter tradisjonell bygging, bare at vi gjør det innvendig, og da tror vi sparer byggetid, og ikke minst får bedre kvalitet. I denne hallen bygges moduler som senere blir til lune boliger, og de ansatte har mange år bak seg i tømrerfaget. Det å bygge nye boliger har alltid vært lønnsomt. Det har gjerne vært en periode på slutten av 80-tallet hvor man ikke hadde en verdiskaping. Men i alle perioder utenom det, fra 1890 frem til nå, så har det å bygge nye boliger vært lønnsomt. Den enorme prisutviklingen som har vært på boliger de siste 15-20 årene, henger sammen med at det har vært regulert og bygget for lite boliger på Vestlandet.